Kom og sett deg da. Hei! Hei! Så her vi her igjen. Ja, hjertelig velkommen til Soppstudio. Ja. Ja. For nå har jo alle gjestene gått. Ja. Ja. Og hva skal vi snakke om i dag nå? Du, i dag så skal vi snakke om, vi skal snakke om sopp og trening. Fordi vi har spist for mange kake. Vi har spist, du skulle tro vi hadde hatt årsmøte i Småkakeforbundet i dag. Så mange kaker, hvor mange slag har det vært? 5-6, ikke fullt 7, men 5-6 kaker. Ja. Ja. Men det som er viktig er det har vært sopp i baksten. Det har vært, ja. Det har vært sopp i baksten, og de, jammen tror jeg ikke vi nevnte det i forrige episode, så her binder vi episodene sammen på en fin måte. Ja. Det viktige i dag jo at vi skal snakke litt grann dere om noe som er alvorlig, og det jo sopp og trening. Ja. Har du noen øvelser da? Det det jeg har. Det en gammel, kjent og kjær øvelse som alle vil kunne ha nytte av. Ha nytte og glede av. Ja. Ok, skal vi begynne? Jeg følger deg da. Da følger du meg. Ja. Det første gjør at du reiser deg opp og løfter stumpen og tar stolen til side slik. Ja. Og så, oi, det bare blitt ut av bildet. Og så, det som problemet etter en lang julefeiring, det jo å komme ned til soppen. Åh. Oi. Oi. Litt til. Og litt til. En kantarell. En sød. En svart trompet. Åh. Så den kan jeg ha i julekaken. Oi, oi, oi. Du later som det en imaginær sopp da. Og den var fin, sånn. Så det hele denne episoden går på at kom ned til soppen, ned til soppen, ned til soppen. Og opp til Gud, ned til soppen, ned til soppen. Ja, og med dette så... Oi, vi har vist en gjest i studio her i dag. Ja, og med dette så vil vi ønske alle en fortsatt god førjulstid. Ok.